Hei, jeg heter Kato, og jeg stilte valg på Oslo SV ved valget nå i høst. Selv om jeg er bergenser, så er jeg blitt grådig glad i Oslo. Spesielt glad er jeg i Bjørndal, her i Søndre Nordstrand. Skogen å løpe i, idrettsplassen rett her nede, og ikke minst naboskapet. Jeg stortrives her på Bjørndal. Det er mange som har det bra i Oslo. Det er mange gode grunner til at folk har det bra. En av grunnene er at politikere, både fra rød og blå side, har sett verdien av mangfold. At folk tror genuint at et mangfoldig samfunn er et bedre samfunn. Dessverre er det mange som opplever utenforskap her i Oslo. Det kan være Rune, som er 50 og er uføretrygdet, og tror at resten av byen har glemt han. Det kan være Idil og familien hennes, som bor så trangt at storebror må være ute til lillesøster har lagt seg på kvelden. Det kan være Gunvor, som har utviklingshemming og som ikke har håp om hverken jobb eller utdanning, og som ikke kan velge selv hvor hun skal bo. Det er disse politikken betyr mest for. Jeg stiller til valg nå i høst for å jobbe ekstra hardt for at Oslo blir og er en mangfoldig, inkluderende kommune. En kommune der vi snakker om inkludering og ikke integrering. En by der folk opplever å kunne være seg selv og ikke måtte endre seg for å passe inn sammen med resten av befolkningen. En inkluderende, mangfoldig by er den beste byen. Jeg tenker at vi gjennom de siste 4 årene har god grunn til å være stolt av det byrådet og politikerne i Oslo har gjort. Her i bydelen så har jeg spesielt lyst til å trekke frem flere lærere og gratis AKS. Akkurat her vi står akkurat nå. Jeg tror at vi må styrke det arbeidet for bedre skole, bedre møteplasser, bedre AKS i byen vår. Og det tror jeg vi har god grunn til å være stolt over. En av de tingene jeg vil jobbe for i neste periode vil være å bygge lag rundt eleven. Vi må sørge for at lærerne får tid til å være lærere. Og det gjør vi best ved å bygge lag bestående av sykepleiere, vernepleiere, barnepedagoger, sosionomer og andre med profesjonsbakgrunn som en naturlig del i skolen. En skole som skal møte mangfold av problemstillinger, en kompleks skole, trenger et mangfold av kompetente folk for å treffe elevene på en riktig måte. Og så må vi snakke med elevene og snakke med foreldrene på en helt annen måte enn vi har klart til nå. En god skole bygges sammen med de som går på skolen og foreldrene deres. Jeg stiller til valg til høsten for å styrke arbeidet med en tillitsreform i Oslo. En tillitsreform som ikke handler om, først og fremst handler om stoppeklokkene i eldreomsorgen, eller at du skal få større tillit til kommunen. En tillitsreform handler faktisk om at kommunen skal ha større tillit til deg. Tenk deg en familie med et funksjonshemmet barn, som sliter i hverdagen, og som til slutt ender opp med å tenke, vet du hva, jeg trenger faktisk hjelp av kommunen. Det er ganske sårbart å møte en kommune som ofte er autoritær, ofte oppleves som portvoktere i stedet for døråpnere. Disse folkene her trenger å møtes med tillit. At vi faktisk tror på at de vil det beste. At de ikke har tenkt å lure oss for penger eller tjenester eller velferd. For at Gunvor og Idil og Rune skal få det best mulig, så må vi snakke med dem. Vi må snakke med dem og forstå hva er det de egentlig ønsker i sitt eget liv. Det gjelder oss politikere, og det gjelder velferdstjenesten om sådan. Vi må møte folk der de er. Vi må komme i dialog med folk. Det er det som er den nye sosialismen. Derfor stiller jeg til valg i Oslo i høst.